Det er fantastisk innsats av de mennesker som da kommer. Ja, da begynner besøket å nærme seg slutten. Om 3-4 minutter så skal han være på vei nedover mot Kristiansand sentrum. Så Jens Stoltenberg har vært hos oss en time. Det har vært utrolig hyggelig og fantastisk flott å kunne få lov til å gi innspill direkte til knyttet til hva som er viktig for oss i forhold til inkluderende arbeidsliv og de mulighetene vi mener arbeidsgiver har for oss å rekruttere folk som sliter med å komme inn på arbeidsmarkedet. Jeg har også gitt en konkret utfordring knyttet til arbeidsgiveravgift som jeg skal ta og skrive litt mer om på bloggposten nedenfor. En utfordring som jeg håper Jens Stoltenberg vil ta og som jeg tror kan bidra til at flere arbeidsgiver tør å tenke inkluderende i forhold til når de skal rekruttere.